Planleggningen av den nye bybanen til Åsane er endelig i gang. Vi snakket med byråd Tor Håkon Bakke, slik at han kan svare på studentenes spørsmål om utbyggingen. Når skal bybanen åpne? Det er planlagt i 2031, og så blir endelig vedtak i reguleringsplanen. Det legges opp til at det skal besluttes av bystyret i 2023. Hvor mange stopp blir det mellom Bergen sentrum og Åsane? Hvis man ikke tar med stoppet her i Kaigaten, som vi står nå, så er det snakk om 13 stopp til. Nordover mot Vågsbotn, som ligger litt ved plantasjen nord for Åsane senter. Hvor lang tid vil det ta fra Bergen sentrum til Åsane? Fra torget, altså fisketorget, til Åsane senter, så er det beregnet rundt 17 minutter. Men hvis du skal helt nord til Vågsbotn, altså litt opp med plantasjen nord for Åsane senter, så er det beregnet til 24 minutter. Er det verdt det? Er bybanen egentlig verdt det? Absolutt. Og for kommunen så handler det om innbyggerne, men også for så vidt tilreisende og turister og andre. For på denne måten, med en bybane, så kan man få ned biltrafikken, og man kan flytte folk raskt og effektivt mellom de stedene de skal. Om det er fra sentrum til NHH, eller om det er til IKEA i Åsane, eller andre steder, så gir det et skikkelig godt kollektivtilbud. In general, what is the motive for introducing that new bybane? Grunnen til at vi bygger bybane i det hele tatt har jo gjerne havnet litt i bakgrunnen. Men grunnen til at vi bygger bybane er fordi at et godt utbygd kollektivtilbud, det er faktisk noe av det beste for bergensere og beste for innbyggere i en by. Og det ser vi over hele Europa. Der man har et godt kollektivtilbud, der er folk fornøyd, og der lever folk ganske gode liv, ofte på grunn av nettopp et godt kollektivtilbud.